Her gjør vi klar hoppet for første hopper. Han er endelig ferdig med forberedningene til hoppet og begynner å flytte seg. Første hopper, og det er klart! Og det blir 20 i stil. Ok, da slutter man alt. Og da er jeg klar for første omgang. Ja. Det er klart. Her ser du hva dommerne mener. Og hopperne beveger seg opp mot toppen for andre omgang. Han hopper for lyn. Vent litt. Vente på vindforholdene. Han tøyer litt ut. Og det er klart. Og da kommer han for andre omgang. Og da går vi videre til Storbakken. Og beveger seg opp mot Storbakken. Nå har det kommet til butikken noe som aldri har vært der før. Twintip langrennsski av Åsne. Helt fabelaktig hopp med, det får dere se snart. Der ser vi det lille grannbarnet som er hoppkampen. Ja, klart. Det er i K5 dette her. Oi, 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 hoppe. Men det går bra. Kommer tilskuere for å se på. Han beveger seg opp for å ta det første ordentlige hoppet i Storbakkene. Og der i Storbakken ser vi Kongla, som er bakkerekorden på hele 7 meter. Da er vi klart for første omgang. Å ja! Det er klart. Akkurat ikke nedi med rumpa her, så det går bra. Får da et fint opp. Enda flere tilskuere på vei. Her er oppe. Tilskuerne strømmer til. Da er vi klart for andre omgang. Og hopperen fra Lynskiklubb gjør seg klar. Og det er klart. Det er klart. Det er klart. Takk for en liten demo i Storbakken. Da setter vi i gang. Yay! Takk for oss for denne. Da går jeg tilbake snart. Med en ny hopping i første eliten. Takk for i dag, og ha det bra, folkens. Takk for oppmerksomheten. Programmet presenteres av nye Twin Tip-ski og